My dad is so cheap, when he dies, he's gonna walk towards the light and turn it off. Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Risom Livre, jeg psykolog, og dette webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Velkommen til en ny øvelse her på Patreon. Dette blir øvelse nummer 7 i rekka, og den handler om gjerrighet kontra raushet. Jeg skal først si litt om gjerrighetens psykologi, før jeg skal introdusere en øvelse som handler om gjerrighetens motpol, nemlig det å være raus og uselvisk. Gjerrighet er kanskje blant menneskets mest nedrige egenskaper. Ofte spiller gjerrighet på parti med følelser som misunnelse og sjalusi. Hvordan kan vi egentlig forstå de gjerrige menneskene, og hvordan kan vi forstå gjerrigknarken i oss selv? I samme familie som gjerrighet finner vi også misunnelse, som er en følelse, og noen mener det er den mest ondsinnede følelsen i vårt emosjonelle repertoar. I bunn og grunn er misunnelse et ønske om å ha en annens egenskaper, status, evner, anseelse eller eiendeler. Det handler ikke bare om gjenstander, men selve bevisstheten om at andre er i en bedre situasjon enn man selv er i. Gjerrighet kan være en strategi hvor man holder tilbake for å spare seg opp slik at man har like mye eller mer enn andre. Det er sannsynlig at alle følelser tjener en funksjon, selv følelser som misunnelse og sjalusi. Disse følelsene kan dukke opp i situasjoner hvor man vil unngå å bli oversett. Hvis man føler seg urettferdig behandlet eller ikke tatt hensyn til, er disse følelsene nærliggende. Av og til handler det om å få gjenopprettet respekt og verdighet. Det er også et element av fiendtlighet i disse følelsene når man ønsker andre mindre vel for at man selv skal føle seg bedre. Og som sagt er dette en følelse som ofte spiller på parti med både misunnelse og sjalusi. Dad, you're such a cheapskate. It's embarrassing. Chup, I want no back chat from anyone. She has to look pretty for the wedding. I said chup. Oh, these dresses are so beautiful. Chup. Not as beautiful as you, my darling. Chup. Oh, thanks, Mom. Chup. Amjad is a very... I said chup, is this not bloody working? God, why are you always talking about bloody expensive dresses? A man doesn't care what his bride is wearing. He'll love you more for saving money. You know, when I married your mother, the first thing I thought when I saw her was, wow, she looks bloody cheap. Psykologien bak gjerrighet handler blant annet om at man hviler sin egen verdi i ytre og forgjengelige ting som sosial status, materielle goder og andre målbare fordeler. Man verner om det man har fordi tap av goder samtidig blir et tap av egenverdi. Griskhet er en annen egenskap som kan melde seg hos den gjerrige personen, noe som gjør det enda mer usympatisk. I den katolske kirke er både griskhet og misunnelse blant de 7 dødssynder, fordi den misunnelige og griske personen i høy grad overser sine egne evner og kapasiteter i jakten på å bli som andre, eller bedre enn andre. På den måten brukes all energi på en slags subtil misnøye i stedet for å utvikle egne evner. Det er en negativ spiral som setter oss i et subtilt konkurrerende forhold til andre mennesker på bekostning av medfølelse og omsorg. Den gjerrige personen vil ofte føle at det alltid er noe å forsvare eller noe å passe på, og det fører til at gjerrigknarken ofte lever på en slags fryktsom alarmberedskap, noe vi gjerne kaller stress. Langvarig stress vil tære på en person både fysisk og psykisk, og i verste fall føre til en rekke symptomer og plager. I kjernen av gjerrighetens psykologi ligger det menneskelige ego og lurer oss inn i destruktive livsmønstre. Frykt og tanker basert på gjerrighet forkledd som jeget eller personligheten er egoets kjerne. Dette er det mentalt konstruerte jeget som alltid er på utkikk etter muligheter, ekte eller innbilte, for å bli større og viktigere. Dette forklarer også egoets vanvittige avhengighet av ytre forhold å speile seg i. Egoet bruker vanligvis separering og konflikt for å forsterke identiteten sin, og det innebærer det man gjerne kaller for oss-mot-dem-syndromet.
Så lenge jeg har mer enn andre, kan jeg notere overskudd I et falskt bokholderi over menneskelig lykke. Noen vil mene at det egoets utrettelige dynamikker man finner kimen til I menneskets motivasjon. Men disse egne konfliktsituasjonene som driver oss videre mot nye mål, rett og slett egoets finurlige selvopprettholdende mekanismer som sørger for at gjerrighet blir den verste fattigdom som volder oss både smerte, stress og et konstant ubehag. Samtidig går det ut over våre relasjoner til andre, og gjerrighet hos andre noe de fleste misliker sterkt. I noen sammenhenger kan man selvfølgelig se at nøysomhet og sparsomlighet en god ting I situasjoner hvor man ubemidlet. Men det virker ikke som om mennesker som økonomisk dårlig stilt mer gjerrig enn folk som har mye, kanskje snarere tvert imot. Dessuten vil raushet når man har det materielt trangt være enda mer prisverdig. Den formen for gjerrighet jeg forsøker å beskrive her ikke den typen som sparer for å klare seg gjennom neste uke, men den typen mentalitet som stadig sammenligner seg med andre og vil gjøre nesten hva som helst for å komme heldig ut av de mellommenneskelige målingene. Jeg tar en liten pause her for et mer globalt eller kulturelt perspektiv. Ifølge den indiske stand-up-komikeren Russell Peters mennesker fra India de gjerrigste folka I verden. Look at all these Indian faces, Jesus Christ. Look at you brown bastards, god damn. Indians just look upset that they had to spend money to be here tonight, don't you? That's the look on their face, just... This is bullshit. I don't know why I'm spending money to see someone that looks just like me. I can stay home and look in the mirror for free. We are an endless supply of cheap jokes. And you know what the best thing about it is? Indian people, we're proud of our cheapness. That's the, you're never going to insult us by calling us cheap. That's the best part, you know. You walk up to an Indian, you guys are cheap. Thank you for noticing. Thank you. Thank you very much. Thank you. That guy just called you cheap. No, no, no. He pronounced it cheap. But what he was saying was smart. Very smart, he was saying. We're cheap. We're, you know, here's the thing, too. It's not like I'm up here going, you Indian people are cheap, and I'm the one that's not. No, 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 no. No, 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 no. I'm just as fucking cheap as you. The difference is now I have money. I'm just cheap in better stores. I'll be looking at, like, an Armani shirt. I hate when this happens. I'm looking at a shirt from, like, a high-end designer, and I flip the tag over, and I see Made in India. I'm stuck with a real dilemma. I'm like, shit. Do I buy this? Or do I call my uncle? I wonder if he knows where this factory is. Dette var litt på siden av poenget, og gjerrighet nok ikke noe som hører til et bestemt folkeslag. Jeg tror man finner denne tendensen over alt I verden, og jeg tror den stammer fra et slags psykologisk underskudd. Den kan også stamme fra et materielt underskudd, og den typen gjerrighet på sett og vis mer moralsk, selv om det kanskje blir galt å vurdere det slik. Når man sparer og spinker, og lurer til seg ekstra goder, selv om man har nok, hviler det noe litt umoralsk over slike tendenser. Men vi kan også se på psykologisk underskudd som en mangel man har på lik linje med materielle mangler. De menneskene som hele tiden konkurrerer med omgivelsene om høyere lønn, bedre bolig, høyere status, mer anerkjennelse, applaus, antall venner og beundrende blikk, mangler kanskje noe som har forankret deres psykologiske utvikling på et litt umodent nivå, kanskje til og med på det nivået Freud kalte for analstadiet, hvor hovedfokus å markere seg og hevde seg I flokken. I så henseende kan man også si at den litt egoistiske gjerrigknarken mangler noe, men ikke nødvendigvis materielle goder. Kanskje det verre å mangle selvfølelse, selvtillit og en følelse av egenverdi enn å mangle gjenstander. Man fattig på to helt forskjellige måter. Så det vil si at man også kan mangle materielle ting, og da spinke og spare fordi man rett og slett ikke har nok, og det kan vel også føre til en slags
konkurrerende praksis i forhold til omgivelsene sine. Her er det mangel på ressurser, og vi konkurrerer om det som er. Og da er man jo på et litt sånn marginalt nivå i forhold til det fysiske ting man trenger for å overleve, og da er det ganske forståelig at man forsøker å tilkjempe seg det man trenger for å overleve. Og det kan jo også utspille seg som en form for gjerrighet, hvor man tar det man trenger, og selv om man har litt overskudd, ikke vil gi til andre, fordi at man vet at neste uke blir vanskelig uansett. Så det kan jo representere en form for gjerrighet, men i mine øyne litt mer moralsk høyverdig gjerrighet enn den gjerrigheten man finner hos de folka som har mer enn nok fra før, men bare skal ha mer fordi de er på jakt etter en form for egenverdi i materielle goder. Men som sagt, de to tingene er kanskje det å være fattig på to helt forskjellige måter, og den ene er kanskje ikke noe verre enn den andre, men den rike, gjerrige personen er på en eller annen måte litt mindre sympatisk enn den fattige, gjerrige personen, i mine øyne i hvert fall. Det du hørte så langt var kun innledningen til en lengre episode om gjerrighet kontra raushet som er publisert på min Patreon-side. Jeg er absolutt ikke en opplyst person med overveiende uselviske karaktertrekk, snarere tvert imot. Jeg kan bli irritert, smålig og oppjaget over bagateller. Og det er fordi jeg er et menneske, og jeg tror de fleste av oss har noen mindre attraktive egenskaper som kanskje er kimen til både stress, usikkerhet og dårlige relasjoner. Jeg mener imidlertid at det er mye man kan gjøre for å bli den personen man ønsker å være. Jeg tror nærmest det er et slags moralsk imperativ å se for seg en variant av oss selv som er litt rausere og mer harmonisk enn den vi lever som i dag. Dette gjelder selvfølgelig ikke alle, men hopen som jeg er en del av tror jeg kan ha godt av noen mentale treningsøkter som besørger eller vedlikeholder en viss balanse i vårt indre liv. I alle fall er det en del av målsetningen på det jeg kaller mitt mentale treningsstudio, hvor jeg trener selv, fordi jeg ofte forplikter meg til akkurat de samme øvelsene som jeg publiserer på min Patreon-side eller her inne på den åpne podcasten. Vil du høre min strategi for å bli en rausere og mer balansert person, finner du resten av denne episoden på patreon.com/sinnsyn. Det du har hørt så langt var kun innledningen til en lengre episode som kulminerer i en øvelse. For å få med seg hele episoden og øvelsen må du altså skaffe deg et abonnement på mitt mentale treningsstudio. Der kan du søke opp episoden som heter Øvelse 7 – Gjerrigknarkens psykologi. Den er publisert i sin helhet på Patreon sammen med en masse annet ekstramateriale. På www.patreon.com/sinnsyn kan du altså støtte denne podcasten med et selvvalgt beløp i måneden. Det er forholdsvis ressurskrevende å drive en podcast, men heldigvis er det flere av dere som har valgt å støtte Sinnsyn på Patreon. Det har hjulpet meg å holde hjulet i gang både på webpsykologen.no og på Sinnsyn. Som takk for støtten får du et eksklusivt medlemskap i mitt mentale treningsstudio. Det innebærer mange flere episoder av Sinnsyn, mine bøker i lydbokversjon, videomateriell som ikke publiseres andre steder, og ikke minst en rekke øvelser som har til hensikt å forankre den psykologiske teorien i praksis. Mange har mye selvinnsikt eller innsikt og psykologisk klokskap i hodet, men hvis ikke man kan omsette det i hverdagslivet, har det liten verdi. Jeg mener at hjernen er en muskel som må trenes på lik linje med resten av kroppen. Med andre ord får vi en hjerne som reflekterer måten den blir brukt på, akkurat som kroppen vår. Vil du ha mentale treningsøvelser, mer sinnsyn hver måned og en mulighet for å gi din støtte til podcasten, da er Patreon for seg sinnsyn stedet for deg. Her finner du også denne episoden i sin helhet. I denne versjonen spilte jeg kun av innledningen som en teaser, mens på Patreon får du høre mer om gjerrighet versus raushet og hvilke øvelser jeg anbefaler for å tippe seg selv litt mer over i raushet, og ikke minst hvilke psykologiske helsegevinster det innebærer. Personlig opplever jeg at nettopp denne øvelsen har hjulpet meg mye i mitt eget liv. I tillegg så er det mye på gang på Patreon nå. Jeg holder på å lese inn mine bøker, Selvfølelsens psykologi, Jeg, meg selv og selvbildet, og det finner du kapittel for kapittel som lydbokversjoner på patreon.com/sinnsyn. Jeg har også en 2-3 andre lydbøker jeg holder på å skrive og spille inn, som altså kun blir tilgjengelig på Patreon.
Så hvis du vil ha mer sinnsyn, mer psykologi, mer webpsykologen.no-aktige innhold, så Patreon stedet for deg. Så da håper jeg å se deg på Patreon, ellers så kan du vente deg en ny episode her på Sinnsyn om kort tid. På gjenhør!